Disney Junior presenterer et Dr. McStuffins magisk øyeblikk. Når Randi Redning trenger å fikse rotorbladet, må doktors leker holde seg rolige og i kontroll. Jeg kan ikke fly med en knekt rotor. Det er ille! Men vi må jo få Røffel til sykehuset! Hva skal vi gjøre nå? Jeg vet ikke! Jeg ringer til doktor! Sykehusets akuttlinje. Hva kan jeg hjelpe deg med? Hestskader! Helikopter ødelagt! Kosedrag av panikk! Hjelp! Jeg setter deg over. Hva er det som skjer? Det er hesten til! Og rotor! Det er kaos her! Wow! Hør her! Jeg skjønner ikke hva dere sier. Si det igjen. Rolig denne gangen. Det er helt rotor! Det er kaos her! Og Randi Redning! Hva skal du gjøre nå? Jeg forstår dere ikke. Lambi, kan ikke du fortelle hva som har skjedd? Ok, doktor. Vi fikk Røffel opp av brønnen, men hjulet hans knakk! Det ser ut som et tilfelle av knekt hjul i Jose. Den må inn i den store boka, miauau! Så knakk rotoren til Randi Redning! Nei, det ser ut som et tilfelle av rotorpleksi. Det er auau-maraton i dag! Vi kan fikse dette. Hør godt etter. Dere må lage en skinne til Randis rotor, så hun kan fly dere tilbake til sykehuset. Ok. Dette klarer vi, doktor. Nå lager vi en skinne. Hvorfor la du på? Vi skal lage en skinne. Og vet du hvordan du lager en skinne? Nei, gjør du? Nei! Lambi her! Vi vet ikke hvordan vi lager en skinne. Nei, jeg rakk jo ikke fortelle dere det. Kose, la på. Jeg vet det, men dette er et akuttanrop. Og det er alltid sånn med akuttanrop at du skal være helt rolig, lytte, følge veiledningen, og det viktigste av alt, ikke legg på. Da kan jeg gi dere den hjelpen dere trenger. Ok, doktor. Vi tar det rolig. Vi hører etter. Og vi vil vite hva vi skal gjøre. Bra. Så, vi må lage en skinne til Randis rotor, så hun kan fly Røffel til sykehuset. Høres lurt ut, doktor. Det første dere må gjøre er å finne et langt trestikke. Dere kan sikkert bruke en planke fra gjerdet der. Ja! Flott. Legg det forsiktig på Randis knekte rotor. Det skal bli, doktor. Og nå må dere finne noe å binde det fast med. Det fikser jeg! Randi, hvordan har du det? Jeg har fortsatt litt vondt i propellen. Men skinnen holder det på plass til vi kommer til sykehuset. Vi ses når dere er fremme. Vi klarte det! Doktor! Jeg er så stolt av dere! Gjennom å beholde roen og følge instruksjonene, så er Randi Redning snart oppe i luften igjen, takket være doktors leker. Bli her hos oss for enda et magisk øyeblikk, og du kan se Dr. McStuffins på Disney Junior.